vant to. Ja, så dere ligger på forskudd da. Trener du mye, du da? Onsdagene trener vi. Synes du det artig med en sånn turnering? Ja. Det bra, vi tappte to kamper og vann en. Det bra det? Nei. Hvorfor tapper dere kampen? Ja, det vet ikke jeg. Trener dere ikke nok, eller? Jo, vi trener jo. Nei, vi skal spanne dem nå. De er året mindre, så jeg tror det går... Jeg tror vi kan vinne.